Det var ikke lenger djup, djup kjærlighetssorg. Det var ikke slik... Nå vet jo jeg litt hvor kjærlighetssorgen har vært for det. Men hvor lenge var du lei deg? Hvor lenge var jeg lei meg? Nei, når du spør nå, så var jeg kanskje ganske lei meg ganske lenge. For dette her var i februar, slutt av februar. Og jeg husker jeg var på fest i påske i april. Da var jeg lei meg. Prøvde jo å glemme det. Prøvde jo liksom å... Og jeg husker at det var sårt om sommeren. Det har jeg ikke tenkt på før, men det var nok egentlig et halvårstid, kanskje.